Nei, du får ta med det der, ja. Ja, så denne. Og så fikk jeg med meg i tillegg fin interfra. Åja. Hvor har ni kjøpt det da? Resten. Og der, ja. 3 for 2. 3 for 2. Mye bra tilbud. Ja. Faktisk billigere og stress, men det var nede i Spania. Ja, det vet Det er jeg. Spania. Ja, jeg var nettopp vært der nede en tur. Der i huset. 7 år et år. Du vet, i min alder så burde jeg gått til Hans og Iversen, sant? Vi vil ha 3 ganger 25 år. Eller 25 år og 600 måneder. Når det gjelder uker og dager, så kan man kanskje ta det som en lett hoderegning. Eller vil dere ha svaret med det samme? Ja. Og da skal vi se. Det blir 3900 uker. Det blir 27 394 dager. Og da har jeg inkludert skuddår. Ja. Nei, jeg er faktisk fascinert av Østen. De spør ikke hvor gammel du er. De spør hvor mange år du har fått. Og det er positivt. Fordi at der går det an å se bakover. Jeg sier ikke det vi ikke skal se bakover, men av og til må gjøre det. Og da jeg ble født, så var det nødår. Gudmoren min, det var overjordmoren på lasarettet, så det hjelper. Men det misforstod, så jeg trodde det var født i Nazaret. Og jeg ble døpt i et porterhåndkle. Da min mor skulle ordne med dåpen, så viste det seg det at det var en prest som hadde døpt meg, så det var ikke nødvendig med noe mer. Så det at jeg kom aldri i den berømte dåpskjolen fra Sogn. Den står ikke på listen, Tandleif. Og jeg kan ikke vise frem noe porterhåndkle, for det gikk nok i vasken med en gang etterpå. Hun som var gudmoren min, hun holdt kontakten helt frem til krigen begynte. Etter krigen så bodde vi jo så kummerlig til at det gikk ikke an å invitere noen. Men da vi skulle gifte oss, så hadde jeg veldig lyst til at hun skulle komme i bryllupet mitt. Og da tok jeg kontakt med lasarettet, og jeg faktisk snakket med hun som hadde tatt imot meg. Senere så kom hun og gudmoren min på besøk, og da kunne hun fortelle at hun hadde vært og kikket i journalen fra den gangen, og da sa hun, du skulle ikke ha det. Så det er jo et under, altså. Og da kan du jo tenke på alt det som jeg har fått oppleve gjennom livet. De første årene husker jeg ikke så veldig mye til. Men så kom vi jo inn til Sogn, og der må jeg si at der har vi hatt de aller fineste barneårene. Og Anders og jeg, vi slåss, og vi var venner. Og vi fikk lov å herje helt til det ble så farlig at de fant ut at de måtte starte oss. Leif, han var jo med i dette trekløveret. Han husket helt til han stod i vuggen og vugget seg. Så det var faktisk ikke kjærlig med han. Senere så kom jo Bertha til. Og hun var litt fel til å sladre på oss av og til, for det var ikke alltid at vi mente vi burde gjøre. Husker du det, Bertha? Eller jeg var for liten. I alle tilfeller så var det veldig kjekt at dere ville komme. Og så gikk jeg jo på skole. Jeg giftet meg med Helge, og vi fikk jo 3 døtre. Og da
fikk jeg min egen familie siden jeg var enebarn. Det var veldig viktig for meg. Nå har vi jo fått en hel gjeng med fine barnebarn, og til og med 2 oldebarn. Og det er helt utrolig. Vi er 18 stykker når vi sitter rundt bordet nå. Så det at, og man kan, altså den gangen, for 22 år siden, så solgte jo legen sammen røntgenbilder og sa, det kan vi ikke gjøre noe med. Men her står det. Og etter der, jeg hadde 1 barnebarn, jeg har fått 7 barnebarn, og så sier jeg 2 oldebarn. Og vi har fått reise, og jeg har reist sammen med barnebarnet. Vi har hatt det veldig kjekt sammen. Så jeg føler det at jeg har veldig mye å være glad for. Så det at i stedet for å ha blitt 75 år gammel, så har jeg fått 75 år med alle de gledene som har vært. Så det at vil dere være med meg og så skåle på det? Og hvis det er noe videre dere vil, så er det Britt Marit som der må henvende dere til.